Julian og Jim, av Laura Trenter, oversatt av Henning J. Gunnarsen, og boken er lest av Espen Reboli Bjerke. CD 1. Det er forbudt å kjøre sparkesykkel i skateboardrampen. Hvis noen av lærerne fersker dem, må de sitte igjen, og de får melding med hjem. Problemet er bare at det gjør det enda mer spennende. Dessuten er det sjelden noen lærere der. Julian har bare fått med melding hjem én gang, selv om de er der nesten i hvert friminutt. Vinden leker i håret hans når han flyr opp og ned fra den ene siden til den andre. Det minner i hvert fall litt om å sitte bak på motorsykkelen til Jim, og siden han ikke kan gjøre det mer, så får han skaffe seg fart og spenning på denne måten i stedet. «Er du sikker på at du ikke vil låne hjelmen min?» spør Mikael forsiktig idet Julian gjør et luftig hopp på vei ned. «Hjelm er for pingler!» roper Julian. Kanskje er det samtalen som forstyrrer ham, for i neste øyeblikk skjer det. Både rampen og sparkesyklen forsvinner under ham. Han gjør en ukontrollert salto og lander med et ekkelt klask på asfalten ved siden av rampen. Mikael springer fram til ham. Julian har aldri sett ham så hvit i ansiktet. «Åssen gikk det?» «Bra, tror jeg.» I løpet av et par sekunder har nesten alle guttene i klassen hans samlet seg rundt Julian. Det føles litt teit bare å ligge der. «Det går bra. Jeg skal reise meg opp nå.» «Det er kanskje ikke særlig smart», sier Mikael lavt. Julian ser spørrende på ham. «Hvorfor ikke det?» «Det ene beinet ditt ligger litt... rart.» Julian klarer med en kraftanstrengelse å løfte seg opp på albuene. Han skjønner med en gang at Mikael har rett. Det ser ut som noen har løsnet leggen hans ved kneet og lagt dem på plass igjen litt på måfå. I det samme kjenner han smerten. Det hogger til så han holder på å svime av. Tårene kommer strømmende, og han ser uklart at klassekameratene begynner å løpe hit og dit. «Jeg henter læreren», sier Oskar og springer av sted mot lærerværelset. «Vi må ringe moren hans», sier Aksel. Jonathan tar opp mobilen sin. «Kan du nummeret?» Mikael tar telefonen og slår nummeret. Langt borte hører Julian at han snakker med noen. Nå kommer jentene også. «Han trenger noe varmt å ligge på», sier Ida. «Men vi kan ikke flytte ham», sier Felicia. «Da får vi legge en masse jakker over ham», fastslår Amanda. Julian er nesten sikker på at hun skjelver litt i stemmen. «Jeg blir med», sier Felicia, og så løper de av sted over skolegården og forsvinner. Smerten i beinet blir bare verre og verre. Julian kjenner at han begynner å få pusteproblemer, og at panikken er på vei.